er på Sørøya. Det er i Finnmark, Vest-Finnmark og i Hasvik kommune. Plassen heter Sørvær. Området her er kjent som det beste området for å fiske stor fisk i Europa. You name it, hva det er. Hvis vi skal ut og fiske og få litt tid på oss og få gå hvor vi har lyst til å gå, så skal jeg garantere fisk over 10 kilo. Enkelte områder nær 20. Ja, da er vi ombord på katamaranen. Vi skal ta oss med på havfiske. På veggen her ser vi kaptein Cato med torsker opp til 30 kilo. Altså, dette her er stedet hvor fiskeskrønene er sanne. Fuglefjell vi har, og så er det i hula som, på, som sjøen har tatt ut. Og inni det området hvor vi var med båten, så var det enda 14 meter djupt. Når vi er enda litt mer stille av sjø, at det ikke er drag, så kan vi gå enda lenger inn. Vi kan gå helt inn og legge oss. At vi, hele båten er skjult. Men i dag var det litt drag, så vi måtte være litt forsiktige. Vi stopper og prøver om vi får noe fisk, så vi ser en del registreringer helt ned på bunnen av fisk. Jeg vet ikke hva type det er, men det kan være mest sannsynlig hyse eller torsk. Så vi får se. Så nå skal dere ut og fiske og bevise at dere kan fiske. Nå har jeg funnet fisk her. Nå er det opp til dere å bevise at dere skal fiske den. Prøv å lære. Se hva gutta gjør. Sånn. Ja, da er fisk på kroken. Satt og fisket 1 minutt nå. Begynner å vende meg til det her. Men jeg tror den er hakket større enn den jeg fikk i vesten av. Vi måler akkurat minstemål, tror jeg. 53, ok, over minstemålet. Ja. Da tar vi den. Ja. Sånn at dere har middag til kveld. Det vi gjør nå da, nå har vi fått fisken på land, da skal den bløgges med en gang. Da gjør vi bare sånn her. Vært over sånn, så han ligger og blør. Så kan vi ta litt vatten opp i karret så han får blø ordentlig ut. Da blir det supermat til dere i kveld. Ja, da har du dagens ferske. 3,8. Runder den opp til 4 kilo. Og er det fin, det. Fin litt av torsk. Det er i karret. Det var litt snart et. Jeg har følt meg bedre. Det er litt før det kommer nå, altså. Sjøsyk. Ja. Det var artig tre første fiskene, og så begynner jeg å filme av selvmord. Det er å bli landkrabbe, tror jeg. Jeg får en fei torsk og hysa i hånd. Fin fei. Flott fei. Vi skal nok ha på middag i kveld. Det største som vi har tatt i området her på min båt er 37,1 kilo. Og vi har på 33 og 30 og 31 og forskjellige størrelser. Og hvert år i området her så fisker vi sånn i snitt, i hvert fall på min båt, 40 torsk over 20 kilo. Det gjelder hele året. Og det holder. Jeg og fruen i lag, vi driver Sørøya Havfiskecruise AS, som er en båt. En katamaran som er 15 meter lang, 7 meter bred. Vi har sengplass til 12 stykker ombord. Så folk kommer hit, bor ombord, får alle måltid servert og ut og fiske. Og fra 3 til 7 dager. Veldig populært.